Jeg er ikke veldig fornøyd nå. I dag er en mørk dag. I dag er en veldig, veldig mørk dag. Jeg fikk nettopp telefon fra sjefen min som fortalte at jeg skal være vegetarianer. Nei, verre enn vegetarianer. Jeg skal være veganer hele uka. Ja, sjefen sier at han har bedt meg om å gjøre dette fordi de liksom skal gjøre underverk for planeten vår. Jeg tror at sannheten er at han hater meg. Og for du som ikke vet hva en veganer er, veganere er folk som ikke spiser noen ting som kommer fra dyr. Og jeg elsker mat som kommer fra dyr. Jeg elsker bacon, pølser, hele pakka. Denne uka her, så kan ikke jeg spise noen ting av det. Og jeg vet jo helt ærlig ikke hva, for det første, hva veganere tenker med. Og for det andre, hva de spiser for noe. Og nå begynner jeg å bli sulten, og jeg aner ikke hvor jeg skal begynne. Jeg har gått inn på Google her for å se hva det er de spiser for noe. Her har vi altså Norsk Vegetarforening. Det første som kommer opp er vegetarianere spiser gress. Ja, det var jo faktisk akkurat det jeg frykta. For jeg er ikke særlig glad i gress. Men må man så må man, så da får jeg bare komme meg ut da. Jesus Christ. Jeg bor jo rett i nærheten av slottet, så jeg tenkte hvis jeg først skal spise gress, så kan jeg jo i hvert fall spise litt kongelig gress. Jeg er ikke veldig fornøyd nå. Hva er det her for noe drit? Ja, for faen er nok. Det er middag, det. Kortreist i hvert fall. Gi meg en jævla miljøpris, herregud. Kanskje det skal kokes da? Ja, på noe salt. Krydderblanding. Ser jo bare deilig ut. Kan jo være at dette blir litt sånn nudelaktig, da. Tror du ketchup er sånn er lov, eller? Det er ikke noe kjøtt i ketchup her, da. Jeg kan ikke skjønne at noen har lyst til å altså, holde på med det her. Hva er det her for noe kødd? Nei, vent litt. Myter?